Hei, Tommen. Hei, hei. Hei, hei. Hvordan går det? Det går bra. Hvordan går det med deg? Ja, går fint. Håper at det går greit. Ja. Det er ikke tullet til nå. Ok. Da sier jeg bare lykke til, ja. Takk, Tom. Ja, forresten. Den er. Nei. Hei, velkommen. Takk. Hva heter du? Mitt navn er Tom Henning Thorsen. Jeg er 25, og jeg er en close-up-magiker. Oi. Okay. Hvor lenge har du holdt på? Jeg er litt usikker rundt det, men jeg tror jeg begynte når jeg var 12. Tryllinger har hjulpet meg veldig i livet mitt. Jeg var ikke en særlig sosial person i det hele tatt for bare 8 år tilbake i tid. Men tryllinger hjalp meg veldig på det. Det ble mye lettere å connecte med folk og komme i samtale. Og det er veldig gøy å kunne gi noen litt små mirakler i hverdagen. 1, 2, han går rett av fingeren. Det er en obsession. Det er en ren obsession. Jeg vet hva? Det er bare å sette i gang. Jeg er spent, ja. Dette er et close-up-trykk, så jeg kommer ned til dere. Kom igjen. Jeg tenkte jeg skulle begynne med noe som er litt... Vær litt forsiktig med den gule knappen. Nei, jeg tenkte å trykke på den. Du ødelegger planene mine her. Hvis du bare drar ut et kort, hvilket du ønsker ut av den kortstokken. Sånn som det. Ta og så prøv å få vist det til alle sammen. Prøv i hvert fall. Uten at du ser det. Uten at jeg ser det. Ok. Ja. Ok. Hvis jeg bare tar det kortet nå. Forsiktig. Og jeg tenkte at vi kan bruke deg til dette her. Jeg vil si at jeg legger den ganske greie bunken ned, sånn som dette her. Kan du legge frem begge hendene dine som et lite bord? Sånn som det, strekk deg mot meg. Hvis du ser skyggen min her, tror du jeg kan finne ditt kort med min skygge? Nei? Se nå. 1, 2. Nei. Det er ikke mulig. Kortet fløy i lufta. Du kan sjekke gjennom det så mye du vil. Men alle kan finne et kort, føler jeg i hvert fall. La meg se om jeg klarer å strekke dette her enda lenger, med å finne 5. Hvis du bare drar ut et kort, hvilket du ønsker? Jeg tar det. Du tenker det? Greit. Du husker det? Ja. Det er gøy. Hvilket du ønsker? All right. Greit. 4. Drar et ut hvilket du ønsker? Ja, det tar jeg greit. All right. Så da har vi 4, og jeg tenkte egentlig... Vi kan bruke noen i salen her. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke folk det her? Ja, ja. Så her. Applaus, Theo. Kan du gjøre meg en tjeneste? Kan du bare si stopp på et tidspunkt? Ok. Stopp. Der? Ja. Ta det kortet. Ikke vise det til meg, men vise det til de andre, ok? I mellomtid så kommer jeg til å sette opp kortene så alle kan se dem, ok? Dette kommer til å bli mer vanskelig for meg enn det for dere, så bare klapp av. Skal vi? Sånn som det. Skal vi se. Dere har en jobb. Ja, ja. Tusen takk. Vi tenker deg også. Sånn. Forresten, kan du holde det litt? Nei? Ok. Og sånn i ditt kort til slutt. Hold det ned så jeg ikke ser det. Der. Du kan få lov til å sette deg litt. Nå har jeg 5 kort her, og det som jeg sier... Dere har en jobb, og det er bare å huske hvert deres kort. Ja. Jeg har 5. Nå, jeg stokker litt på en spesiell måte, så hvis dere unnskylder meg. Dette er det som skjer hvis du har vært alene for lenge. Du blir veldig flink med hendene. Kaja! Takk er du. Ok, jeg tror første kort ligger ca. 16 kort ned. Det tror jeg er ditt. Håper jeg. 16 kort burde jeg hva? Det er ditt? Ja. Herlig. Jeg ser at du følger med, men fikk du med deg at la ditt i min topplomma? Det beste med magikere er selvfølgelig at alle kommer med at vi har mange lommer. Det er sant. I denne lomma så har jeg... Ja. Hva er det ditt? Kan vi bare ta resten av bunken? For å forsvinne, det er bare ditt igjen. Wow! Jeg har glemt ditt. Og nå har du ingen kort igjen? Jeg har ingen kort igjen. Men jeg må bare spørre dere. Ser dette kjent ut?
Du er god! Ja. Mm-hmm. Takk. Tattisen der, er den fortsatt der? Oh, kan du endre den til to? Nei. Gjør det.